I forrige time så såg vi hvordan den grafen stemmer med de matematiske uttrykka. Og det er veldig viktig at dere forstår at de matematiske, kompliserte formlene som vi har, og som vi skriver opp, for dem er det ganske mange av, de har faktisk rot i virkeligheten i den forstand at det er en figur som tilsvarer formlene, altså vi kan forstå formlene utifra. Og som sagt, forventning til en stokastisk variabel, det er et mål, lokaliseringsmål. Et mål for sentrum, et mål for tyngdepunktet. Og hvis vi ser på den grønne her, så ser vi at når vi regner ut forventninga e av x, så fikk vi akkurat 25, og det ser vi stemme med figuren. Hvis vi har fått 40, så har vi skjønt at da er det noe som er galt. Og det er det jeg vil at dere skal forstå, at hvis dere får et svar som åpenbart er riveruskende galt, så vil jeg at dere skal ha en intuisjon på svaret, slik at dere er litt kritisk til dere eget svar. Og at det numeriske tallsvaret stemmer med den geometriske figuren. Så det er kanskje et aspekt som er veldig viktig i det faget her nå, at dere får et kritisk vurdering av deres eget svar. For hvis dere åpenbart får et rivruskende galt svar, og dere ikke reagerer på det, ikke blunker engang, skal jeg si, da er jeg litt bekymret. Så når du får et svar, så sett deg litt tilbake og se, er det her rimelig? Se på figuren. Eller la oss si da at du får en e av x da, i det andre tilfellet som vi så på. Eksempelet her. Her skulle vi regne ut e av x. Hvis du får en e av x som er 13, hvorfor må det være feil i dette tilfellet? For det finnes bare 10 som vi skal trekke, og hvis vi skal bare trekke 10 element, ja, eller det finnes bare 3, og det er også riktig i dette tilfellet. For det finnes bare 3, så vi kan maks få 3 her. Så hvis vi får 14 eller 15 eller 100, så skjønner vi at da er vi på ville veier. Så vi må ha et kritisk blikk på vårt eget svar etter at vi er ferdig å regne, slik at ikke alt blir bare rent mekanisk regning. Så vil jeg at dere skal slå opp på side 194. 194, skal vi slå opp der sammen. Sju tre. Sammenheng mellom hyper og binomisk. Mens dere slår opp på side 194, jeg skal ta og skrive det her i. Side 194 i kompendiet, så skal jeg slå opp på et annet sted for å illustrere en figur. Og det er igjen det her nå. La oss si nå at det ikke er 150 bilag i den store urna, men at det er en gigantisk urne på 150.000 bilag. Og da, om vi har 150.000 bilag, og om vi trekker et bilag, så hvor mange er det igjen i urna da? 149.999. Altså veldig mange. Så betyr det så veldig mye om vi har tilbakelegging eller ikke da? Hvis vi har 150.000 kuler i urna vår, da betyr det ikke så veldig mye. Altså hvis vi bare skal ta 10 stykker ut derifra, og det er 150.000 i urna, så betyr det ingenting, eller betyr i hvert fall veldig lite, om vi legger tilbake eller ikke. Og det var en av forskjellene, vet du, på hypergeometrisk og binomisk. Det var med og uten tilbake. Hva er det tilsvaret? Denne var med tilbake. Altså tilsvaret, ja, og her er uten tilbake.
Og det var forskjellen at vi visste litt mer i den ene sammenhengen enn den andre. Men hvis nå, dersom store N, altså 150 da, er veldig mye større enn lille N. Og så hvis vi setter her da, 150 og 10 da, det må være enda større enn dette her kanskje da. Hvis det er sånn at den store urna er fryktelig mye større enn den andre, betyr det så veldig mye med eller uten tilbakelegging da? Nei, det gjør det ikke. Slik at da er de veldig like. Og da går det an å vise, dersom så kan man vise at sannsynlighetsfordelingen, den hypergeometriske, som var det der, kategori 1, kategori 2, delt på dette. Og da var det, er det noen som husker dette i hodet? La oss starte med den enkle da. Hva var den nede her, den var enklest? Riktig, stor N over lille N. Og så hva var det her da, oppe? Riktig, store Marius, lille X. Og så er det store Nils minus store Marius. Lille Nils minus lille X. Bra, supert. Og det her kan vi... Det her er tilnærmet lik, forutsatt at store Nils er veldig mye større enn lille Nils. Så er dette her tilnærmet lik Marius delt på Nils. Så det kan du kanskje skjønne, hvis vi så på den binomiske fordelingen, skal vi ta og, dere trenger ikke å slå på det her, det kan bare gjøre, for da blir det enklere å... Her, hvis vi tar på den store urna, så har vi første gang, så er det, la oss si det er tre stykker da, av 150, og så 150.000 nå da. I stedet for, la oss bare si det. Og så gjør vi en ny trekning. Og la oss si da at dersom det er med feil, i første trekning, hva blir den her da? Da blir det bare to stykker igjen, delt på 149.999. Og så her blir det 3 delt på 149.999. Så når det tallet der, nå tar vi ikke helt godt eksempel da. Tar vi ikke helt godt eksempel, for det her er M-en som er, og det her er N, lille N, som er trekningen. Så jeg ville faktisk glemme det der, det var en dårlig kommentar, det var lite gjennomtenkt, så bare glem dette. Da skal jeg prøve å rette opp det her ved å se på følgende. Hvis denne her er fortsatt 10, men her er det 150.000 bilag, da betyr det ikke så mye om det er om vi har med eller uten tilbakelegging, så blir dette her en konstant. Og det her er da sannsynligheten P for at vi trekker et bilag med feil. Altså det blir her da 3 delt på 150.000. Det blir veldig lite da. Men i den grensa her så er det her så å si likt. Det betyr ikke så mye om vi har med eller uten tilbakelegging. Med eller uten tilbake betyr ikke så mye. Den blå her kan dere skrive
rundt på side 194 der dere er. Kan vi gjerne skrive her altså. Jeg tror dere får plass til det her nå, eller her. Og da for hypergeometrisk, er dere som husker hva forventningen var i hodet? Ja, det stemmer. Det var i hvert fall tre stykker. Men hva var det her da, i den grensa? Det her er tilnærmet lik. Når Nils er mye, mye større enn N, så er det lik P. Er dere kjenner igjen det her? Så hypergeometrisk forventning er tilnærmet lik i grensen når store Nils er veldig mye større enn lille Nils, binomisk. Er dere som husker hva spredningen eller usikkerheten var til en hypergeometrisk fordeling? Jeg vet ikke om jeg husker det selv. N ganger M delt på N. 1 minus M delt på N. Stemmer det? Nei. Det var det ikke. Det var... Bare husk, så. Nils minus hva det var? Lille. Sånn var det, ja. Nils minus 1. Og så var det det jeg sa. Altså som var Marius delt på Nils, var det? Gange 1 minus Marius delt på Nils. Stemmer det? Ja, der ja. Sånn må det bli. Men der så det, jeg husker det ikke helt, men jeg bare tenkte hva det må være. Og det er sånn jeg har lyst til, og det står ikke her, for jeg er på en helt annen side. Så det er sånn jeg ville at dere skal tenke. Jeg visste at det var tre parametre her. Så jeg visste at Nils og Marius skulle være inne i bildet. Så det er sånn vi må tenke. Men hva blir den her da? Når store Nils er fryktelig mye større. Jeg vil at dere skal sette inn tall. Sett inn her nå for N lik 150.000. Og N lik 10. Og så sett og regne ut den der. Jeg vil ha det tallet der. Sett inn i kalkisten. Det der. Så er det lik. Tilnærmet lik 0, ja, og det... Det sier vi igjen altså. Enig? Ok. Og hva er karen her? Det er lik P. Og hva er en karen der? Det er P. Og hva får vi det her tilnærmet lik da? 1, men den gjør blaffen i. Nilsen må vi ha med. Gange. En minus. Hva er dette for noe? Hva er dette for noe? Variansen til binomisk fordeling, ja.
Så med andre ord, hva er konklusjonen her? At dersom x hyper Nils Marius Nils, det er tilnærmet lik, forutsatt av Nils er mye, mye større enn n, så er x-en binomisk. Det er et godt spørsmål. Det er et godt spørsmål. Hvor går grensa? Og det er en litt vurderingssak. Men hvis vi slår opp på side 196, kan vi alle slå på side 196. Så er svaret cirka 20. Det varierer litt fra lærebok til lærebok. Men vi skal formulere dette her nå sammen, basert på det vi nå har gjort. Så hvis grunnmengden er 20 ganger større enn antall trukne element, så er hyper og binomisk fordeling veldig like, så å si like. De fleste praktiske formål så er de da egentlig det samme. Og det betyr i praksis at er det så veldig stor forskjell på tilbakelegging eller ikke? Nei, det fordi at du har druknet det. Så la oss formulere dette her sammen. En setning, altså et teorem som det heter. Som sier at hyp går over til bin i en grense. Dersom Nils er større enn tilnærmet lik 20 ganger lille Nils. Så er x-hyp, x-hyp, det er da så å si tilnærmet lik x-bin. Skal vi ta en liten test? Dette er fortsatt øving 5. Og la oss se om vi greier å få begge disse to figurene her samtidig. La oss sammenligne disse to grønne. Nei, skal vi se, det går ikke. Vi må tenke på hvordan vi skal gjøre det. Skal vi se, bare tenke på. Ja, hvis vi ser på den hypergeometriske her, så er Nilsen her lik 500, og N lik 50. Er betingelsen oppfylt eller ikke? På den blå. Er det oppfylt? Nei, for hva er eksempel? Eksempel, N lik 500. Og lille n lik 50. Og hva er da n delt på n? Det er 500 delt på 50. Og det er 10. Det er ikke helt oppfylt. Men la oss se da likevel for å se hvor like de er da. Eller hvor ulike de er. Ikke sikkert det er så enkelt å se da, for det er litt lite. Men du ser at som to blå,
De ikke så fryktelig ulike, selv om vi faktisk ikke har oppfylt helt betingelsen. De sånn ganske like, og hvis vi har hatt 1000 her da, så kanskje det har vært enda likere. Dere ser det altså nå, allerede nå at hvordan retningen går, at de to blå, de sånn noenlunde like. Det litt forskjell ser vi, men i alle fall det ikke sånn ekstremt ulikt. Kjøper dere den? Så da ser vi her da, hvis vi ser på noen kommentarer. Så hvis vi skriver det her da på en alternativ måte. Skal vi se, jeg bare visker ut det her, Jenny, for det er litt uøkonomisk med tavleplassen. Så hvis vi går på kommentarer. Kommentarer. Så ser vi kommentar 1. Kan vi skrive den setningen her nå på en alternativ måte. Nemlig at hyperforsøksserie det er tilnærmet lik bindforsøksserie forutsatt av Nils er større enn tilnærmet lik 20 ganger lille Nils. Dette her er ofte en lur ting å gjøre. Skriv ved likhetstegnet hva den overgangen her forutsetter. Når vi skriver definisjoner, så bruker vi ofte å skrive def over her. Da er det en definisjonsovergang. Da er det ikke noe regning, da er det bare en definisjon. Men hvis det er et spesifikt antagelse vi benytter oss av, når vi går fra den ene siden til den andre, så kan det ofte være lurt, i hvert fall for vår egen del, men det er ikke nødvendig da, men for vår egen del, å skrive hva den overgangen her forutsetter. Og i dette tilfellet så forutsetter jeg at Nils er ca. 20 ganger større enn lille Nils. Da, forutsatt dette, så er de her mer eller mindre like. Altså tilnærmet lik. Med andre ord, mel uten tilbakelegging betyr ikke så mye, for det drukner litt i den store sammenhengen. To. Med eller uten tilbake betyr ikke så mye. Betyr ikke så mye. Er det spørsmål til den binomiske eller den hypergeometriske? Bare et kort spørsmål i forbindelse med denne her. Uttrykket, matematiske uttrykket for den hypergeometriske, nei, for den hypergeometriske og den binomiske. Innehold begge de eksplisitte sannsynlighetsfordelingene for de to fordelingene binomialkoeffisienten. Ja eller nei? Ja, det gjør den. Begge to inneholder binomialkoeffisienten, det gjør den faktisk. For hvis vi da ser på oversikten vår, så igjen så er øving 5 den er ganske viktig, så oversikten her. Ja, vi ser her at begge to inneholder faktisk binomialkoeffisienten. Den der på binomisk, og hyper inneholder faktisk 3 stykker. For her ser vi
at denne hypergeometriske den var basert på formelen antall gunstige delt på antall mulige. Enig? Mens den her utledningen på den her var litt annerledes. Så den var ikke basert på antall gunstige delt på antall mulige. For det ser vi jo allerede her. Bare ved å stirre på formelen. For her var det liksom kategori 1, kategori 2, delt på totale antall mulige. Så denne formelen her, hyper, den er basert på antall gunstige, delt på antall mulige. Men det er ikke en binomiske. Og det innser vi egentlig bare å stirre formlene i senka, altså bruke stirremetoden, så innser vi litt hva som ligger bak. Vi trenger ikke vite alle detaljene, men vi ser at det er forskjellige måter å gjøre ting på. Spørsmål til hyper og binomisk. Eller skal vi gå over til Poisson-fordeling? Hva dere tipper han kommer fra? Poisson? Ja, det tror jeg. Han er franskmann. Jeg tror i hvert fall han er det. Så da går vi over på den, Poisson-fordeling, og vi kan bare ta en kjapp kikk da, bare for å se hva vi kan forvente oss. La oss bare ta en kjapp kikk. Hvor mange parametre har den? Og den er også diskret. Og her skal vi komme frem til et uttrykk, ok, greit. Og forventningen er jo fryktelig enkel. For å ikke snakke om variansen. Og hvordan skal vi utlede disse karene der i prinsipp? To steg. Hvordan skal vi komme frem til at E av X er lambda og var av X er lambda? Hvordan skal vi komme frem til det i prinsipp? To steg. Punkt 1. Definisjon av E av X. Bra. Punkt 2. Sett inn for P av X inn i sannsynlighetsfordelingen. Regne på og lande på E av x blir lambda til slutt. Det er prinsippet. Da er vi ferdig. Og var av x, hvordan gjør vi det? Er det samme strategi? Ja. Her, Poisson-fordeling, det dreier seg om litt andre situasjoner. Hvis du for eksempel har oppgitt en rate, for eksempel hvis dere er ansatt som økonomisjef på en flyplass, så kan det være interessant å finne hvor ofte kommer det et fly. Hva er raten? Jo, det kommer 3 fly i timen. Dere jobber på en bensinstasjon, jobber i Statoil, Shell. Dere har sett hvor mange kunder kommer og fyller bensin i timen. Jo, dere får 13 kunder i timen. Det er raten. Og nå har du en sånn situasjon. For da har vi ikke liksom en vanlig urnesituasjon, kan du si. Det er liksom, du har liksom ikke 150 stykker, så plukker du en kule. Det er ikke situasjonen der. Men hvis du har en sånn ratesituasjon, altså antall personer som kommer innom per time, antall fly som lander per time, da snakker vi på altså. Og den kaller altså loven om noen sjeldne begivenheter, og den ser sånn ut. Men la oss gå til Poisson, og da er vi på side 197. Kan bare slå opp der alle sammen, på side 197. Som sagt, det kalles loven om de sjeldne begivenheter, og vi skal forklare noe hvorfor. For nå skal vi se på, vi skal ta utgangspunkt i egentlig en binomisk fordeling.
Og hva var P for noe av en binomisk fordeling? Hva var det? Hva var forklaringen på hva P er for noe på godt norsk? I binomisk sammenheng, hva var P? Er det noen som husker hva P var i binomisk sammenheng? Det var en sannsynlighet. Og hva var sannsynligheten for? Sannsynligheten for at det var en suksess i en viss forstand. Suksess at vi fant et bilag som hadde feil eller noe sånt. Og grunnen til at jeg tar med det er at vi skal se på det grensetilfellet når P er veldig, veldig liten. Når sannsynligheten for å trekke et bilag, eller sannsynligheten P, suksesssannsynligheten blir veldig liten. Vi husker at det eksempelet vi så på i stad var 2%. Var det ikke det? Det var 2%, det var veldig lite. Hvis det går enda lavere ned og begynner å snakke om promille og sånne ting, slik at det blir en ting som skjer veldig sjelden. For eksempel det her med brann. Hvor ofte skjer et brann i et bolighus eller i en bygård i en sentrum? Det er ikke så veldig ofte. Så sannsynligheten for at det begynner å brenne på skolen en gitt dag, den er ganske liten. Altså sikkert promille. Og i de tilfellene så kan vi se på den grensetilfellet når P-suksessraten blir veldig liten. Og den binomiske sannsynlighetsfordelingen, for det er den vi tar utgangspunkt i, den er vanskelig å regne ut i det tilfellet. Så på så utgangspunktet, er binomisk fordeling. Utgangspunktet er binomisk fordeling, og to, når P går mot null, og Nils går mot uendelig, altså stor da. Slik at det grensetilfellet her, da er binomisk veldig vanskelig å regne ut, fordi at da blir den binomialkoeffisienten ekstremt stor, og bare datamaskinen greier ikke av dette der. Men, da er BIN-NP vanskelig å regne ut, komma, også for en datamaskin. Men dersom det produktet der er endelig, slik at det blir en endelig grenseverdi, som det heter, men det har dere ikke lært om i matte så mye, tror jeg. Men det betyr at hvis den der blir veldig liten, og den der blir veldig stor, på en sånn måte at produktet deres, hvis du ganger dem sammen, så blir det et endelig tall. Men dersom Men dersom, altså produktet P gange N er konstant, så kan vi regne ut et spesialtilfelle av binomisk. Så kan vi regne ut et spesialtilfelle av binomiske sannsynlighetsfordelinger. Så dere skal ikke ha muntlig eksamen, men det som kunne vært et mulig muntlig eksamen er Poisson-fordelingen. Hvilken
annen kjent sannsynlighetsfordeling er Poisson-fordelingen basert på. Hva har dere ville svart da? Det kunne vært et muntlig eksamensspørsmål. Kunne det vært et skriftlig eksamensspørsmål? Dere sier ja, dere sier nei. Skal vi stemme over det, eller? Og la oss se litt på det her. Og da, den her er da en rate. Altså det produktet her er en rate. Oi, sånn. Og den raten her, den kaller vi lambda. Er dere som sett det uttrykket der? Lambda. Ja, Lagrange-multiplikatorer, der bruker vi også den. Og her, det typiske situasjoner, det er antall fly som ankommer en flyplass per time, antall bakteriekolonier i glassplate per kvadratcentimeter, og biologer bruker veldig mye statistikk. Det kan være antall bilrykker på en bestemt strekning, eller antall kunder som venter på å bli ekspedert i en bank over en time. Sant? Så det har noe med logistikk å gjøre. Det har noe med økonomi å gjøre. Så det er, og det har noe med biologi å gjøre, så det er veldig mange anvendelsesområder. Og i slike tilfeller, og så ser vi her da, nå skal jeg bare se en ting. Per gange Nils. Produktene av dem blir på en sånn måte at det blir én konstant. Så allerede nå kan vi lukte det faktum at siden det er basert på binomisk, som har hvor mange parametre? Men når produktene av dem bare blir erstattet med én, så skjønner vi at Poisson-fordeling er den fordelingen vi lærer om som bare har én parameter. Og det ser vi her, for her ser vi at produktet mellom disse to, som er binomisk, de er på en sånn rar måte at den ene blir stor og den andre blir liten, men på en sånn måte at produktet av deres er en endelig grenseverdi, og den endelige grenseverdien kaller vi lambda, og den typiske fysikalske forståelsen av hva lambda er, kan typisk være det her, altså det er en rate, antall fly per time, antall bakteriekolonier per kvadrat, antall bilrykker per strekning, eller antall kunder i en bank som må vente på å bli ekspedert per time. Så hvis vi ser her på Poisson, skal bare prøve å se den oversikten der. Allerede nå, som en del av øving 5, Poisson, det har bare én parameter, og det stammer herifra, fordi at produktet er endelig. Og så går vi et hakk ned, og så skal vi se om vi forstår dette. Jo, x det er antall begivenheter innenfor en gitt tid. For eksempel antall fly som lander per time. Så landene vår, det er en rate, sånn som vi skriver her. Og så kommer det vi skrev i øving 5. Jo, at den er konstant, en konstant rate. Det er det vi ser på. For hvis det ikke er konstant, så blir det veldig komplisert. Så i vårt kurs skal vi bare se på at den her er konstant. Og det er antall begivenheter innenfor gitt tid eller rom. Og som vi så på her, så kan det også være antall bakteriekolonier per kvadratcentimeter. Så biologene bruker det ofte i sånne sammenhenger. Og det kalles loven om de sjeldne begivenheter. Er det noen som kan forklare til meg motivasjonen til det faktum at denne loven ofte kalles loven om sjeldne begivenheter? Poisson.
Hvorfor kalles den loven om sjeldne begivenheter? Ja, det er et ekstremtilfelle. Det er helt rett. Og hvilke type ekstremtilfelle? Kan du være mer spesifikk? Yes! Helt rett, det er fordi at sannsynligheten for suksess er veldig, veldig liten. Da skjer det veldig sjelden. Og et eksempel på det er det som vi skal tro vi skal ha i øving 6. Jeg er litt usikker om det var 6 eller 7. Det var et eksempel med brann, som ikke skjer så ofte. Da, la oss si at det er per bydel, per år for eksempel, kan være interessant å se på. Hvor ofte blir det brann på Kvam i løpet av et år? Og da ser det sånn som det her ut. Og så igjen så ser vi at det har tre brann. Det har bare en parameter. Ok, så da vil jeg ta og definere på sovfordelingen. For der er det litt matematikk bak, men det har jeg ikke lyst til å bruke så mye tid på, for det at jeg vil at dere i prinsipp skal vite hvordan vi kommer frem til en sånn ting. Og da vil jeg egentlig vite to ting da. Hva er startpunktet for å utlede på sovfordelingen, sånn som dette? En gang til. Da var forslaget definisjon. Er startpunktet for å utlede på sovfordelingen definisjon, og hva er definisjon? Utgangspunktet for å utlede på sovfordelingen er dette. Så på sovfordelingen er faktisk ikke noe annet enn et ekstremtilfelle av binomisk. La oss skrive det her. Skal vi se. Jeg håper at jeg får plass til å skrive det her. Det må vi spandere på oss. På så er et ekstremtilfelle av binomisk. Er et ekstremtilfelle. Ekstremtilfelle av binomisk NP. Og hvilket ekstremtilfelle er det? Hva er det som er så ekstremt? Dette er på en måte ekstremt. Altså hvis sannsynligheten går mot null, og dette går mot uendelig, antall forsøk går mot uendelig. For du kan si det sånn da, sannsynligheten for at antall forsøk da, hvis vi da sjekker huset her hele tiden om det brenner, så sjekker vi hvert sekund om det brenner. Da har vi ekstremt mange forsøk. Hvis vi sjekker om skolen vår brenner hvert sekund, så har vi ekstremt mange forsøk. Så da blir den ekstremt stor. Men sannsynligheten for at du begynner å brenne et ditt sekund er rimelig liten. Så det her mener vi med ekstremtilfelle. Og utgangspunktet er faktisk ikke definisjon her. Legg merke til det. Her er ikke utgangspunktet en definisjon. Fordi at Poisson bygger på binomisk. Og Poisson er ikke bare noe annet enn et spesialtilfelle, ekstremtilfelle, av binomisk. Og derfor kan du regne litt på det her, og så det vi får uten å regne her, det definerer vi oss, det spesialtilfelle av binomisk, det definerer vi oss som Poisson, og det ser sånn ut. Punkt sannsynlighet for Poisson er P av x lik x lik, og så her er det en del regning, lambda x delt på x fakultet gange e opphøyd i minus lambda.
en liten ting. Ja, det här vill jag säga, och det här är raten. Det här är rate. Och så vill jag ta x:en här. Är antal begivenheter. Heter innanför gitt tid eller rum. En liten ting skal jeg vise dere, for dette er ekstremt viktig, for å vise dere hvordan vi skal tenke. Nå vil jeg gå tilbake til, helt tilbake til binomisk, og så vil jeg se på uttrykket for binomisk. Nei, det var litt lenger opp, det tror jeg. Dette er uttrykket for binomisk. Og binomisk, den inneholder binomialkoeffisienten. Og er det noen som husker hva definisjonen av binomialkoeffisienten var? Sånn cirka? Det var mange sånne N-fakultet-greier, sånne utropstegnsgreier. Mange sånne rare kombinasjoner av utropstegnsgreier, det var, kalte vi binomialkoeffisienten. Men da skjønner vi at hvis vi tar en ekstremtilfelle av disse utropstegntegnene, fakultetstegnene, som ligger innebygd her, da kan vi vise at det er bare en sånn fakultet som overlever. Og det er denne fakulteten. Så denne fakulteten her, i Poisson, den stammer herifra. Fra binomisk. Så den X-fakulteten der nå, den kommer derifra. Så denne her, den kommer derifra. Da tar vi oss en pause.